Velkommen tilbake til fredag her på Daily Vloggers TV. For siste gang. Som dere har fått med dere, så skal denne kanalen her ta slutt etter nesten 2 år. Jeg har jo ikke vært med mer enn i noen få måneder siden jeg ble med i sommer. Og tiden jeg har hatt for Daily Vloggers TV har vært veldig, veldig fin. Jeg har blitt bedre kjent med flere jenter gjennom Daily Vloggers TV. Det har vært veldig fint å være med Daily Vloggers TV, og jeg angrer absolutt ikke på det. Jeg har fått laget nye videoer til nye temaer, og selv om det ikke kom nye videoer fra meg hver uke, og noen uker var litt dårligere enn andre, så har det vært veldig gøy og en spennende journey, hva skal jeg si? En opplevelse da. Jeg vil bare takke alle som har fulgt meg her på Daily Vloggers TV gjennom den fine tida. Jeg synes også at det ligger hovedkanalen min i infoboksen der, hvis dere har lyst til å følge meg videre. Selv om jeg ikke har vært med så alt for lenge, så har jeg blitt så utrolig glad i kanalen, samtidig som jeg har blitt så utrolig lei av den. Men på en måte, når jeg tenker tilbake på Daily Vloggers TV, så kommer jeg til å tenke på det gode minnet, og derfor så har jeg laget en liten sånn recap av alle videoene jeg har laget her, som jeg skal vise dere nå, og jeg vil bare si igjen tusen takk til alle som har likt, kommentert, fulgt videoene mine, og alt. Så dette blir den siste videoen fra meg her på kanalen, og jeg håper dere har likt min tid der. Og ikke minst alle andres tid. Så da snakkes vi forhåpentligvis på min kanal. Ha det! Hallo alle sammen, så jeg er den nye fredagen her på Daily Vloggers TV. Pull my heart out of my chest, train my mind so I forget. Sink your teeth into my bones, dig me out then fill the hole. Tear me apart, tear me apart, watch it burn. Tear me apart.